Do's and don'ts på biblioteket. Hva slags bøker vil dere ha? Nei. Er det noen type dere liker da? Jeg vet ikke. Ja. Jeg tror jeg har lyst til det, ikke? Nei, kommer det i går. Ja. Ferdig. Dette her er biblioteket hvor det ikke er så koselig å komme inn. For det er når du kommer inn til biblioteket vil du at alle bøkene skal være organisert. Men og når du ser at alle bøkene er rundt omkring, er det ikke så koselig å liksom finne hva du har lyst til, og så blir det så vanskelig å finne alle bøkene. I hvert fall når alt er sånn overalt, og det er ikke så koselig for oss heller, fordi det er vi som må rydde opp etter dere. Og sånn hele biblioteket er liksom, det er som at det har vært krig her, liksom alt er overalt, så ja. Kanskje dere kan passe på litt mer hva dere gjør og sette dere på riktig plass. Hvilken bok har dere så? Sikkert en tegneserie. Er det noen spesielle bøker dere har lyst på? Vet du hvor tegneserien er? Vi kan søke det på Her har vi masse tegneserier. Er det noe spesielle du tenker deg inn? Vet du hva nummeret ditt er? Nei. Ok. Janet med en I. Noen ganger på biblioteket så er det sånn at andre bøker står foran bøkene, og da kan man ikke se de som er bak. Det er ikke akkurat de som kommer på biblioteket sin gang. Men hvis du er veldig, veldig snill deg, så kan du kanskje bare gjøre sånn. Så det ser litt bedre ut enn at bøker står foran hverandre. Og for eksempel her borte, her er det jo kjempefint, fordi her har vi organisert. Og det er etter riktig bokstav, og riktig forfatter, og ingen står liksom utenfor sånn, eller helt inni sånn, men de står på rekke og rad. Jeg har skikkelig lånet en bok om middere, men hvor er det ligger? Her er det biler, båter. Her er det gupt, men det må jo være ridder et sted her da. Det er akkurat det som er problemet. For disse røde bøker tar folk ut, dere også, og putter dem et sted. Og disse bøkene er det strengt forbudt å ta ut, for de hjelper oss med å finne. Så de skal ligge her, for eksempel. Ja, de skal ligge her, for at folk skal vite, ok, her leser vi om riddere. Her er middelalder. Det er så mye lettere da å finne bøker, enn hvis de ligger hvor som helst. Det er jo ikke sånn at vi har lite tatt. Hei, hva står det om det? 535.
Den her funker ikke. Ikke det? Den er lånt ut til 5.2. Åja, hvorfor er det en stor brille? Ja, dette her skjer noen gang ofte at folk ikke tar den i boksen. Og da bare slenger rundt omkring, og da vet vi ikke hvis den er innlevert eller ikke, så da kan den at den må bli innlevert. Da legger den i kassa, da. Ja. Kan vi låne ut klu av øl Jørn Lien Horst? Ja, vi har begge to hvis jeg har lyst på den. Den skal stå den hullet varm. Ok. Nå. Ja. Hvor er den? Den er ikke her noe sted. Nei. Vi finner den jo ikke. Den skal stå her, men den står jo ikke der. Ja. Nei, vi kan gå litt borti der, kanskje? Begge skal være her, fordi jeg har jo ikke akkurat med den. Kanskje... Her er den! Hvorfor står den ikke der? Hvorfor står den her borte? Nei, det er sant som skjer nå. Den skal jo ikke stå her. Den skal jo stå der borte. Dere kan ikke bare putte inn bøkene i hvilket som helst hylle som er ledig. De må være markert etter hvor. Dette er fra Jørn Lien Horst, og det er på H. Da skal den ut. Ikke sant? Sånn. Alle behandler ikke bøkene veldig bra. Sånn som vi ser på denne boken her, så er noen blad alt for hardt, så hele boka har blitt ødelagt. Mm. Så det er liksom ikke noe der. Og når man åpner boka sånn, så er det ikke hyggelig å lese den, for da blir det ikke noe ordentlig. Det er få. Hvertfall jeg da, får ikke ordentlig leselyst av at boka er kjempeødelagt. Sånn som det her. Det er ikke gøy å se at boka er sånn her. Nei. Den der kan jeg ta inn, så kan jeg fikse det. Ja, og så det er litt viktig også, at når dere putter opp i en bok tilbake til hylla, så skal ikke de stå sånn her, for da faller de. Du må bare få de sammen. Så blir det mye mer ryddig. Sånne små ting som dette her kan gjøre det at biblioteket er mer hyggelig å komme inn, og at det er så mye mer ryddige. Håper dere kan hjelpe oss med å holde biblioteket ryddig. Takk for oss. Ha det!